Jeg går rundt i nabolaget ditt i dag for å snakke om Jesus. Jeg driver og forsker litt på menneskelig forfall. Hvorfor tror du dama di stakk? Fordi jeg er ei jævlig fitte. Hun tåler ikke at jeg tar en øl engang. Er det bare det? Jeg har problemer med magen også. Gass. Hver gang vi puler, så er det bare... Nå tenker du og jeg skal ha for sliten prat, ja! Ja, faen, så drittlei deg! Jesus er så kul og grei og kjekk at... Mens Lucifer, han var bare dritt. Men nå er det faen meg slutt! Det skal jeg faen meg bare fortelle deg! Nå skal jeg skyte deg, så tull! Har ikke jeg sagt at ikke dere skal reise hjem til folk? Da så hjelp meg med han dere der, da. Hei du, hjelp oss med døra, da. Er det dere som har de der jævla reinsdyra ute i gata der? Er det kostymeball, eller? Ugh.